Ja, Da er vi da tilbake til ny episode av 'Aldersmål'. Da skal vi endelig få høre hva de siste ordene som Håkon ga oss, betyr. Ja, det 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 var eh, var hadde vi i går. Og det er da Da eh, lyge eller eller uh, prat. Da veima du. Eh, så var det det vi om du Så rangsølis. når skal skru m m med eller mot sole. At Hvis det er eh, rangshølis, så er det mot sola. Og tomraipis, det er jo da eh, Når du kjører lass eller noe, så kjører du eh, tomraipis hvis du ikke har med det lass tilbake igjen. Sånn. Så da er det tomt i reip, ikke sant? Det er, eh, ikke, det er ikke lass. Veldig bra. Og Så har vi tre nye ord i dag. Ja, det var eh, Shitcow. I all verden. Og vi har to ord til. Også uvinnelig og ungle. OK, du velger veldig morsomme ord. Jeg er veldig spent på å høre hva det her betyr. Hvis du også vil vite hva det betyr, så følg med i morgen.